skal høre fra flere som har erfaringer med konsulenter i offentlig sektor. Mange tillitsvalgte lokalt møter jo konsulenter på sine arbeidsplasser i det offentlige. Universitetet i Oslo nå i gang med en stor konsulentledet omorganiseringsprosess, som vi ligger veien på. Og i Stavanger så baner konsulentene veien for privatisering og konkurranseutsetting av den kommunale virksomheten. Velkommen Ellen Dalen, leder i NTL på Universitetet i Oslo, og Anette Dahlvik, leder for Fagforbundet i Stavanger. Som startet i 2010, og som vi skal spare eller effektivisere 10-30%. Og som Linn sa, så har vi aldri fått vite hvordan det har kommet fram til de tallene, eller hva man skal regne 10-30% av. Så det, og det nå, tre år etter at de satt i gang, så lurer vi fremdeles på det. Det er ikke lagt fram noen ting som viser hvordan vi skal komme til de tallene. Ingvar Pettersen, han er leid inn som prosjektdirektør, og skal, han leder også prosessen. Vi har ingen styringsgruppe, men det er han som skal samkjøre alt, alle innspill som kommer fra de ansatte, og er med å legge frem sakene for styret. Kort, ja. Kan du si noe om hvordan den ansatte ble hørt og lyttet til den prosessen? Ja, altså det som er problemet med denne prosessen, altså i tillegg til Ingar Pettersen, så har vi også inne Agenda Kaupang og Implement, og vi bruker Lean-metoden, og den går jo hos oss, så ser den sånn ut at det er veldig, veldig, veldig mange ansatte som er med på veldig, veldig mye, men ingen vet helt hva det er de er med på, så at de blir bedt om å komme med innspill, og blir bedt om å kartlegge arbeidsoppgavene sine, men ikke hvorfor. Og det er heller ingen som forklarer eller som synliggjør hva det er de ansatte har kommet med av innspill, og hvordan dette blir tatt med videre. Så det er helt opp til ledelsen å behandle dette materialet, og så kommer det noen vedtaksforslag som, nå etter å ha fått mange vedtaksforslag da, opp i styret gjennom disse årene, det som er symptomatisk for de er at det er ingen som kjenner igjen. Altså det er ingen som ser sammenhengen mellom hva de ansatte har vært med på, og hva de endelige vedtaksforslagene kommer ut til. Anette, du er som sagt leder i Fagforbundet i Stavanger, og Stavanger kommune er som kjent ivrig på konkurranseutsetting og privatisering av offentlige tjenester. Kan du fortelle oss litt om konsulentene sin rolle i det? Og det er jo bra på meg. Ja, det er bra. Ofte så kommer jo konsulenter inn når det er politisk uenighet. Når det er en opposisjon og en posisjon. Og da kommer konsulentene inn for på en måte, og jeg tenker at det er for å være så frie. Så det er et bestillingsverk. For å få frem et syn og en mening som passer inn med det en ønsker å få utført politisk. Enten det gjelder parktjenester, så leies det inn alltid fra Rambøll til Nira, som er et dansk selskap, eller når den siste oppdagelsen vi hadde, det var jo da Deloitte på vegne av KS, har tatt på seg oppgaven å finne ut fordeler og ulemper med bestiller og utfører i helsesektoren. I Bergen har de noe som heter ABF, i Stavanger har de noe som heter ABI, og det står da for aktivitetsbasert inntektssystem. Og det er fordi de utreder litt, og det var 7 storbyer i Norge, og 5 byer i Oslo, som var et grunnlag for studien. Og det som du også sier, det finnes ikke høyt fra Telemark, det finnes jo ikke samsvar med funnene som Deloitte har funnet med det de konkluderer med. For det at de faktisk finner ut at forvaltning er den beste løsningen, det er det som gjør best resultat, best kvalitet, og en bruker minst penger. Mens faktisk så går det ut og anbefaler mer bestiller utfører i disse byene. Og da er jo det modellet ideologi et ønske
på hvorfor jeg har dette. Så da er det litt sånn vanskelig, og det som komplisert for meg som tillitsvalgt mann, jeg god på arbeidsmiljølov til hovedavtale, tariffavtaler og disse her tingene. Og så står vi også plutselig nå å være så steikt dyktige å forstå tåkeprat, altså tåkefusk, som jeg har sagt før i dag. Det er ikke akkurat noen land vi skal følge med på. Og på grunn av disse konsulentrapportene, så ble det gjort politiske vedtak. Og det henger ikke sammen med funnene på det som de faktisk gjør. Så i Stavanger så nå durer vi løs med Deloitte og Rambøl og Niras og hva de gjennom dette. Ernst & Young, BBC, altså de er i alle. Ofte så holder så disse dokumentene som noen plasser som er uttatt offentlighet og brukt som interne arbeidsdokumentet en dag. Det skal ikke komme ut, for det er visst nok tallmateriell som ikke må nekke ut. Men det er jo faktisk bare for å skjule, og så viser de lenger seg da til disse rapportene. Men du sier jo at det er vanskelig for dere tillitsvalgte å helt klart liksom, knekke kodene og forstå det som står i rapportene, og det er unntatt offentlighet. Hva gjør dere egentlig for å ta opp kampen? Heldigvis har vi tillitsvalgte som gjerne sitter i styret, som får kjennskap til at vi finnes. Så må jeg begynne å jobbe med våre politikere, for det er de som besynner det som skal ta beslutninger. Så må vi begynne å jobbe med dem, og det er faktisk vanskelig, selv med våre egne politikere, og få de til å være villige til å få fram disse til høring, at vi får mulighet liksom, i åpent landskap å få lov å mene om offentlig. For det ene er en villa tøyset, en annen ting er den du blir tvunget til. For vi blir tvunget til tøyset på ganske viktige beslutninger som blir gjort. Og når vi da kommer til ordet, så blir det ofte latterliggjort. Det er en sånn raske greie som pågår her i uken, at vi har latterliggjort. Og det viser seg at ja, men nå har vi tross alt små spesialister, og de har faktisk funnet ut. Så litt sånn, det kjenner jeg på er vanskelig. Ellen, kan du si noe om hva dere som fagforening gjør i den prosessen dere er inne? Ja, det er veldig mye av det samme som vi også har tenkt, at det var veldig bra det som ble sagt om hva var det tåkefyrst og et eller annet konge. Det var veldig treffende for hvordan vi opplever prosessen hos oss. Det, som, det siste styrevedtaket som var hos oss nå for rett for påske, det var 900 sider vedlegg i det. Og de som prøver å lese det, de skjønner ingenting. Blant annet så står det veldig mye om vi har vedtatt nærhetsmodellen på Universitetet i Oslo. Og du er jo, må være medlem av NTL for å liksom være motstander av nærhet. Det er noe som alle omfavner jo disse filmordene som blir brukt for at folk skal være entusiastiske. Det er også en veldig viktig ting for universitetsledelsen. Men det viktige er jo å prøve å få tak i hva er det egentlig disse forslagene innebærer. Så der får vi hjelp utenifra, så vi bruker også konsulent. Fra de facto, forskjellen på oss og ledelsen er at det er vi som bestemmer hva vi gjør og hva vi bruker, og det er helt åpent for alle å se hva de facto, alle vet hva de facto holder på med. Men få hjelp utenifra for å også sette ting inn i et politisk landskap for å også kunne forutse hva er det som kanskje kommer neste gang, eller hva er konsekvensen av det. Det klarer ikke vi alene som lokale tillitsvalgte på universitetet. Også få hjelp til, man tenker jo selv at man er litt dum fordi at man ikke forstår hva dette handler om. Det må være siden alle synes dette er så fantastisk, for det er jo det andre her som teknikken. At man sier vi har diskutert det med alle andre, og alle andre synes det er et veldig godt forslag. Det eneste som stiller spørsmålet om dette er universitetsforslag. Og da trenger man også hjelp fra andre fagforeningskollegaer eller fra folk utenfra, fra velferdsstaten, til å få bekreftelse på at de mistankene man har, at det faktisk ikke er fordi man ikke har forstått noen ting, eller fordi man har misforstått det da. Så det å få hjelp til å analysere det som ligger der, det er viktig. Og så er det å komme ut informasjon til våre medlemmer, fordi de blir bedt om å delta i veldig små deler av prosessen, veldig isolerte ting, og de ser ikke sammenhengen, for eksempel kartlegge arbeidsoppgavene deres. Da er det viktig for de å vite at hvis dette i neste omgang skal føre til at stillingen blir fjernet, eller at man liksom skal lage årsverk til å definere jobben deres, det er viktig at de vet det. Så at vi prøver å også informere medlemmene ut hva er det dette kan bety. Så vi har laget to brosjyrer, den ene handler om Lean, og den andre handler om bestiller-utfør-modellen. Og begge de to blir jo møtt med at vi holder på med konspirasjonsteorier, og at dette er langt ifra det universitetsledelsen ønsker seg. Lean har vi holdt på med nå i mange år, så det er også veldig konspiratorisk.
Og også det å få informasjon fra medlemmene våre, at den informasjonen må gå begge veier. For vi sitter langt unna, vi som er frikjøpte på fulltid, så vi trenger å få informasjon fra medlemmene våre om hva som skjer, fordi den får vi ikke fra, den får vi ikke fra ledelsen. Og så er det da å skape et rom for debatt, sånn at det ikke blir sånn at det er den enkelte ansatte som må ut der og ta den byrden alene. Det kan vi som tillitsvalgte og fagforeninger gjøre, og vi kan også skape det rommet sånn at det er naturlig å komme med kritikk, og det er naturlig å komme med kritiske spørsmål. Og det rommet har vi behov for å skape for alt det som foregår ute i virksomheten lokalt. At folk finner et sted å engasjere seg og bruke engasjementet sitt. Og også for universitetsstyret. Fordi at vi har et eget styre med eksterne representanter. Og der er det også en konsensuskultur. Hvor kritiske spørsmål som for eksempel den ene sa, jeg har møtt Ingar Pettersen før i omstillingsprosesser, jeg har veldig negative erfaringer med ham. Hvorfor velger Universitetet i Oslo det? Hun ble selvfølgelig bare overhørt i det styremøtet. Men i stedet at vi har prøvd å gi de som kan komme med kritiske innvendinger, et rom for det. Og det, ja, nå går vi på mange smeller, men vi har lykkes med noe av det da, så det gjør jeg. Du sier at dere er avhengig av ekstern hjelp. Kunne det vært en tanke at fagforbundene sentralt hadde blitt bedre på å hjelpe de lokale medlemmene sine på den måten? Ja, det er klart det at vi trenger jo sterke foreninger og sterke forbund, men og jeg opplever jo at vi får mye støtte derfra også. Som jeg sa, utenifra så var det litt sånn de som ikke er en del av fagbevegelsen, men det er klart at den markedsstyringsrapporten, som jeg også var med i gruppe for å lage den, som NTL har laget, den var jo utrolig viktig, ikke minst for det samarbeidet som foregikk der på tvers av ulike virksomheter. Det har hjulpet våre tillitsvalgte enormt å vite at det er deprimerende, men allikevel så hjelper det å vite at dette er felles for alle virksomhetene. Det er ikke vår leder på Universitetet i Oslo som har kommet på denne dårlige ideen helt alene. Så dette hører hjemme i et landskap da. Så det er veldig viktig, ja. Hva tenker du om det, Anne? Jeg tror faktisk det helt essensielt at forbund faktisk også begynner å spisse kompetansen sin inn på dette området, ikke bare på lov og avtale. For dette momsforstående overfor, det har foregått i mange år nå. Men med et politisk miljø i Norge, så ble det veldig flott. Og min kommune og min er jo særdeles flott. Så hjelper det jo ikke å ha disse mekanismene som er på en måte en glidemiddel for å få til. Så jeg trenger også, jeg vil jo trenge akutt hjelp. Jeg vil jo bruke for velferdsstaten. Og umiddelbart trekk svar og var på håndkjøp. Men selv om jeg blir latterliggjort, så er det smertere. Og jeg tenker, for å overleve den latterliggjørende rettskrivningen, så må jo jeg på en måte være fornøyd når de velger å bruke sånne metoder på meg. Så må jo bety at det faktisk er en trussel. Så for meg er det nok så tilfredsstillende. Vi trenger raske svar, for disse prosessene som ble sagt, de går lynfort, altså. Og det ønsker prosesser, og da nytter det ikke å vente en måneds tid eller to for å se. Så det er helt klart forbund om å øke, og lokalt om å øke kompetansen, på å skjønne tåkepartene, om å skjønne mekanismene, og være begaktig til disse konsulentrapportene, for de er da, og det er mange av dem faktisk ikke ser det. Målet med sånne omorganiseringsprosesser som vi snakker om er ofte å effektivisere driften eller å forbedre ting. Og det kan jo være liksom grunn til å se på det. Men finnes det andre måter man kunne gjort det på enn å bruke eksterne konsulenter? Eller? Ja, det gjør jo det, og det er jo ikke så veldig lenge siden jeg var med på og ganske store omorganiseringsprosesser på universitetet som ble drevet av egne ansatte. Hvor vi hadde en stor organisasjonsavdeling som hadde stor kompetanse på dette her, og hvor vi pratet med de ansatte og hadde styringsgrupper som hadde reell makt og som diskuterte problemstillingen på en skikkelig måte og la frem skikkelige vedtaksnotat hvor man utredet ulemper og fordeler, og det gikk man til vedtak på at kampen eller diskusjonene var på en måte åpne for alle. Alle forstod hva som foregikk. Problemet i offentlig sektor nå er at det handler om at vi skal levere dårligere tjenester. Og det er det nødt for de å få med de ansatte og fagforeningene på det. For når de sier at vi skal jobbe smartere, og at vi skal jobbe godt nok,
så betyder jo det at vi skal effektivisere og bli og finne en måte å være dårligere på da. Og få byråkrater til å være med på og si at jeg skal gjøre jobben min dårligere i morgen enn det jeg gjør i dag. Hvordan skal jeg få til det? Du får jo ikke folk, altså, så jeg vet ikke svaret på det når det det som målet, ikke sant? Så det ikke så rart at de underkommuniserer målet, fordi det veldig, så, ja. Så jeg vet ikke, men jeg tenker det at det effektiviserer og forbedrer, det kan vi gjøre, det kan vi være med på, og der det et godt gammeldags medbestemmelse og medvirkning fra de ansatte som gjelder. Men nå jo hele, hos oss nå så oppfatningen av medbestemmelsen, altså den avtalefestede retten der, den helt borte, føler ikke, så det sliter vi veldig med. Hva tenker du om det forhold til kommunen? Ja, altså medbestemmelsen den fungerer jo hos konsulentselskaper, og det jo det som blir utfordringen, og det faktisk ikke hele kjeden som blir spurt i sommerstudier. Det jo ofte de som tjent med at den opprettholder, enten det den holder på med, altså da, og denne er Deloitte som refererer til, så har de altså da 7 storbyer og 5 byer med Oslo greit å spørre bare toppledelsen. Og så har de tatt inn en hovedtillitsvalg som har alibi da, for at de ansatte årene har blitt hørt. Men ingen av de hovedtillitsvalg som jeg har snakket med som var med i studien, kjenner seg igjen hverken i spørsmålet de blir stilt, og svaret som de lander på. Og da tenker jeg at det er jo et kjempedemokratisk problem. For faktisk statsråden omorganiserer og gjør det fornuftig, så tenker jo jeg at det folket som utfører arbeidet, som må få være med i den omstillingen. De må få være med og si hva som fungerer og ikke fungerer. For eksempel hvis det var å fungere at Olsen får gå 10 minutter på do, eller burde du kanskje fått 15 eller 20 minutter. Eller. Det tenker jeg at de med sko på kjenner. Men de kommer jo sjelden til ordet. Så jeg skulle også ønske der forskere, altså at det var mer forskere, som var inne og gjorde dette, og han brukte hele kjeden, alle ledd. Kom til ordet. For først da tror jeg at man kan finne ut hva som fungerer eller ikke. Og da vil man også rette det mot, for ofte så påstår man jo at man ønsker god kvalitet. Men det er jo som jeg sier, det går ikke an å forbedre kvalitet når man bruker mindre penger på tjenester. Altså man må jo forstå at det tjenester også går dårligere. Så det er litt, ja. Yes, tusen takk for at dere